Velkommen til dette opplæringskurset i Sway. Sway får du tilgang til enten hvis du går på swayoffice.com, men hvis du har en Office 360-bruker, så anbefaler jeg å bruke det. Og da logger du deg inn i Office 365, og så går du inn, og så finner du forhåpentligvis en link til Sway der. Det kan hende at din institusjon ikke har aktivert Sway, da er det sway.com som går og gjelder. Jeg synes Sway er en innovativ og spennende programvare. Vi kan si at det er en blanding av et presentasjonsprogram og et webpubliseringsprogram. Det er enkelt å bruke, den har gode veivisere for å få et godt design, så det egner seg godt for elever, og at de på en måte lager produkter som ser veldig profesjonelle ut. Og sluttproduktet, ja, det enkleste å forklare det med er jo rett og slett at det er en e-bok som kan publiseres på internett. Her starter du arbeidet med å lage din Sway, og det er i utgangspunktet tre måter å gjøre dette her på. Den ene måten, det er at du begynner med et ferdiglagt tema, det som Microsoft kaller for templates. Så hvis jeg trykker på en av disse templatene som ligger her, eller jeg kan gå på More Templates, så kommer det mange forskjellige ferdiglagde design som du kan bruke til å lage din presentasjon. Så kan du også ta og starte med et dokument, og da går du og så velger du en eller annen fil. Hvis du velger en PDF eller Word-dokument eller PowerPoint, så lages det en Sway basert på kunstig intelligens. Og den anbefaler jeg deg absolutt å teste. Det blir veldig spennende når man tar og bare har jeg importert en PDF. Og det blir altså mye spennende design og løsninger som du eventuelt også kan gjøre om på senere. Men det som er vanlig, det er at man starter i Prøysenland med blanke ark og fargestifter til, nemlig med å starte med en new Sway. Og det er det vi skal gjøre i denne filmen, å starte med utgangspunktet for å lage en Sway. Da skal vi se på hvordan programmet Sway fungerer, og det er viktig å vite at Sway er bygd opp av kort. Det første man ofte gjør i en Sway, det er at man går inn, og så gir man Swayen sin en titel. Man kan også gå inn og velge bakgrunn. Da søker den seg fram til forskjellige bakgrunner. Hvis du ikke vil gjøre det, så kan du gå og laste opp et bilde. Og i mitt tilfelle har jeg nå gått og lastet opp et bilde av profesjonsfaglig digital kompetanse, som jeg laster opp her i Swayen min. Og så er det allerede på tide med et nytt kort. Jeg trykker da på pluss. Og da legger vi til et kort under. Og hva er det vi skal legge til? Ja, det første jeg skal prøve på nå, det er en med ren tekst. Så da velger jeg ren tekst, og går inn her, og så skriver jeg inn en tekst. Denne teksten kan være kort eller lang, det er jo selvfølgelig helt opp til deg. Jeg legger til noen kulepunkter også, før jeg nå gjør meg klar til å trykke på neste kort. Bilder, lyd og video er sentrale teksttyper i Sway. Nå skal vi vise hvordan du kan sette inn de forskjellige. Men aller først, jeg liker å gå inn på tekst og så lage overskrifter. Så jeg lager nå en heading der jeg rett og slett bare skriver bilder. Og så går jeg inn og så trykker jeg på et nytt kort igjen. Og denne gangen skal jeg gå på media og så velger jeg image. Her kan vi som tidligere vis gå bort og trykke her på bilder, og da kan vi søke oss fram i dette høyre området til bilder eller laste opp bilder. Vit også at hvis du tar fram filbehandleren din, så har du en sånn drag and drop funksjon, at du kan dra på plass et bilde der du vil ha bildet plassert inn i Sway. Skal du sette inn mer enn ett bilde, anbefaler jeg deg å gå på Groups, og der har vi flere forskjellige funksjoner i forhold til å sette inn forskjellige bilder. Automatic, da velger du bilder, og så setter den inn slik kunstig intelligensen til Sway synes passer best. På Grid, der setter den inn bildene ved siden av hverandre som du skulle være satt inn i en tabell. Comparison, der setter den inn to bilder, og så kan du bla deg frem og tilbake mellom de og se de forskjellige utsnittene. Stack, da legger den liksom en høy bilder oppe på hverandre, og du kan bla i disse bildene. Og slideshow, da kan du ordnet trykke videre neste bilde og så videre.
For å vise et eksempel trykker jeg nå på slideshow, og så må jeg velge de bildene jeg ønsker å bruke. Da kan jeg enten søke etter bilder som jeg viste i stad, eller så kan jeg laste opp bilder, og det viser jeg nå. Her har jeg 7 bilder om hvordan man holder på med PFTK, og så trykker jeg på åpne, og så tar det etter litt tid, mens jeg nå importerer disse bildene inn i Sway. Vit at til hver tid så kan du gå inn og trykke på play oppe i høyre hjørne. Da vil du se hvordan presentasjonen din ser ut så langt i et forslag til design. La oss se. Jeg trykker på play, og så blar jeg meg bortover. Her er dette enkeltbildet jeg satt inn, men nå skal jeg vise hvordan de forskjellige funksjonene vil se ut. Her er automatic. Her ser dere at den har satt inn bildene helt vilkårlig. Grid, her er det satt inn i en slags tabell. Comparison, det er altså satt inn 2 bilder, så kan man bla seg mellom disse 2 bildene. På stack, da har den plassert bildene oppe på hverandre, og du kan bare klikke på ett og ett bilde, og så bytter de rekkefølge. På slideshow, så har jeg muligheten til å trykke inn og trykke på neste, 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 neste og så videre. Og på den måten så vises bildene i rekkefølge. Når du er ferdig å se på produktet ditt, kan du gå opp, bla deg opp slik at du ser at det står edit på toppen. Og når du trykker på edit, så kommer du tilbake til korta dine og kan fortsette jobben med å putte inn flere ting. Og hvis jeg går nå, så klikker jeg under den siste kortet jeg satt inn, og da kommer plussen fram igjen, og da trykker jeg på pluss. Og denne gangen så går jeg på media, og nå skal jeg sette inn video. Jeg trykker på video. Her igjen kan vi velge mellom å søke oss fram til en video, eller å laste opp en video. Skal jeg laste opp en video, så kan jeg gjøre det ved å trykke her og hente det fra OneDrive, eller jeg kan gå inn på den lokale harddisken min, trykke på My Device, finne den videoen jeg ønsker å laste opp, og trykke åpne. Vær klar over at nå tar det ganske lang tid for at videoen blir lastet opp og gjort klar for visning. Mens vi venter på det, la oss prøve en gang til, og jeg trykker på neste igjen og velger igjen media og video. Denne gangen skal vi søke oss fram til en video. Det som jeg skriver inn det jeg søker etter og trykker enter. Det som er viktig å få med seg, det er denne knappen her, Creative Commons Only. Da vil det si at det bare er opphavsrettsklarerte videoer som du kan viderepublisere, forutsatt at de er publisert med riktig lisens i utgangspunktet. Så alternativet, hvis du skal bruke det lokalt og ikke publisere det, så kan jo eleven ta vekk denne her og eventuelt få enda flere treff. Hvis jeg nå fant en film av meg selv, så da tar jeg den, og så trykker jeg på Add. Og da blir den videoen satt inn i et nytt kort. Den siste måten jeg kan velge å sette inn en video på, da går jeg på pluss her, og så går jeg på media, og så velger jeg embed. Embed-kode, det er HTML-kode, og den finner du i mange forskjellige tjenester. Du kan for eksempel embedde en PowerPoint fra slideshare.net. Det jeg skal vise er nå hvordan du embedder en video fra YouTube. Du går inn på en YouTube-film, og så går du ned på der det står del, så trykker du på del. Da kommer du inn, og så skal du velge det valget som heter bygg inn. Da får du tak i noe som heter iframe, det vil si en HTML-tag inneholdende en video og denne bestemte videoen. Jeg trykker på kopier og går tilbake til Sway. Så går jeg inn i denne ruta her, og så tar jeg Ctrl-V for å lime inn denne embed-koden. Etter å ha ventet et par minutter som dere slapp å se på, så kan vi nå gå og se hvordan dette ble seende ut. Da trykker jeg igjen på play på toppen. Og så blar jeg meg fram, det kan jeg gjøre på nederste linje her, så blar jeg meg fram til video. Her ser vi videoen som jeg importerte fra datamaskin. Har du noen gang opplevd at... Det var den som absolutt tok lengst tid å gjøre klar for visning. Så satte vi inn en video fra internett der vi søkte oss fram. Denne er satt inn fra YouTube, selv om vi brukte søkefunksjon i Sway.
Og til slutt så viste vi hvordan vi tok en embed-kode fra en YouTube-film og satt denne embed-koden inn i Sway den også. Da har jeg fått med min gode kollega Ilka. Etter at jeg har sett på resultatet så trykker jeg på Edit. Og etter nok en gang å ha ventet noen minutter kan jeg nå gå opp og trykke på Play. Så blar jeg meg kjapt til slutten av presentasjonen. Og her ser jeg at mine to lydspor ligger. Velkommen til Norges mest populære MOOC i forhold til studenter som gjennomfører. Dette var lydfila jeg importerte. Ja, da spiller jeg inn en... Og dette var lydfila jeg spilte inn der og da. Det siste tipset jeg skal gi i forhold til å produsere innhold til Swayen din, er denne valget hvis du går under media som heter Upload. Hvis du går på Upload så kan du laste opp Word-filer, du kan laste opp PowerPointer, du kan laste opp PDF-er, hva vet jeg, som du laster inn, og så brekker om, som vi sier, Sway til en spennende løsning for deg på hvordan dette kan se ut i Sway. Jeg anbefaler deg å prøve dette. Da er jeg ferdig med å produsere innholdet til min Sway, og nå skal jeg gå over til å titte på designet. Da trykker jeg på design, og da kommer det opp flere valg her borte. Nedover her så finnes det muligheter for å velge ferdiglagd design, men for eksempel hvis jeg skal gå for denne rosa her da, så velger jeg dette designet, og så trykker jeg på play, og så kan jeg se på hvordan denne her vil besene ut i dette rosa designet, som blir helt fryktelig. Så la oss gå vekk fra det og gå tilbake til edit. Det jeg synes er veldig kult å prøve ut, det er den kunstige intelligensen som ligger bak Sway. Og det ligger i funksjonen som heter Remix, som ligger oppe på toppen her. Det du først kan gjøre et valg på før du trykker Remix, det er om du vil ha vertikal scrolling, altså scrolling nedover, horisontal, som i en e-bok bortover, eller slides side for side, og trykker neste. Jeg velger horisontal, for dette blir på en måte en slags e-bokvisning da. Og så trykker jeg på knappen Remix. Og nå er det designet i Sway som velger å vise meg hvordan dette her kan se ut. Og nå trykker jeg meg bortover her, og så blir det senest ut på denne måten. Hvis jeg ikke er fornøyd med dette her, så kan jeg gjøre det om. Eller jeg kan trykke på Remix en gang til og få et nytt design som jeg blir presentert for. Og så kan man bare trykke på denne Remix-knappen helt man finner et design som man syns ser ålreit ut. Du kan selvfølgelig også prøve deg på disse ferdiglagde designene som ligger under her, og du har også muligheten til å trykke på Customize. Her anbefaler jeg å bruke litt tid, for det er veldig spennende hva som Sway klarer å få til av fancy design for deg. Det tenker jeg er noe av styrken, det at man ikke bør være en designer for å få til et veldig godt utseende design. Vit at du alltid kan trykke på dette ikonet her nede i høyre hjørne for å kunne navigere deg rundt i din Sway. Og da kommer du tilbake på denne måten. Men nå anser jeg meg som ferdig. Nå er det på tide å publisere denne Swayen til enten noen samarbeidspartnere eller til hele verden. Da går jeg opp til høyre og så klikker jeg på Share. Og under Share så har jeg en god del alternativer. Jeg kan dele den med spesielle personer. Jeg kan dele den med personer innenfor min egen organisasjon som har linken. Eller jeg kan dele den med alle i hele verden som har linken. I utgangspunktet så blir jo de jeg sender denne linken til, men jeg har jo aldri på en måte oversikt over noen av de velger å videresende den videre. Jeg velger for alle i verden. Og så må jeg ta et standpunkt om de bare skal kunne se på, eller om de skal kunne editere og videreutvikle, for det er jo det som er spennende med Sway. Vi kan jo som enkeltelev eller som lærer lage en start på en Sway, og så kan man lage en delingskobling som man sender til andre, og så samarbeider man om å utvikle denne Swayen. I dette tilfellet så velger jeg View. Skal bare fortelle at det går an å trykke på den knappen her som heter Get Visual. Da får du et eller annet du kan koble til mailen din som ser visuelt ut.
Jeg velger å ikke gjøre det i dette tilfellet. Man kan også dele på Facebook, Twitter, LinkedIn, og man kan få en embed-kode. Hvis du går på More Options, så har du mulighet til å sette et passord på presentasjonen hvis du ønsker det. Men nå har jeg fått linken min, og så trykker jeg her borte for å kopiere den linken. Og denne linken, den nå kopiert og kan distribueres til de som jeg skal vise fram denne sveien til, enten om det på e-post, på en chat, på Facebook, hva det skulle være for noe. Jeg håper at dette har vært en informativ og grei introduksjon til verktøyet Sway fra Microsoft.